Som mange har fått med seg, så har vi fått noen skoleledere som vi skal arbeide sammen med i FIX i 2020. En av de er du, Marianne Mett Stenberg. Og du har tenkt på læreplanene som et juletre. Fortell. Ja, jeg er en visuell person, og nesten desto mer komplekst noe blir, desto viktigere blir det for meg å tegne det og forstå det. Så var det en kollega som ga meg ideen om at jeg skulle lage de nye læreplanene, hele LK20, som et juletre. Og da er det sånn at øverst så henger selvfølgelig overordnet del. Med verdiene, prinsippene for skolens praksis, det henger vakkert der oppe. Profesjonsfellesskapet havner jo da helt oppe i toppen der. Og det her synes jeg er litt fint. Nivået under, der kommer læreplanstrukturen. Om faget, kjerneelementene. Under det så kommer alle fagene. Med underveisvurderingen. Og mellom fagene så henger det sånne tradisjonelle lenker av tverrfaglighet. Som binder det hele sammen. På nivået under der først. Det fjerde nivået, den fjerde kransen av grener, der kommer den jobben som alle skolene nå forhåpentligvis både er i gang med og skal jobbe mye med i 2020. Med å fortolke alt det vi har fått fra UDIR og fra faggruppene. Men stjerna da? Hva er det for noe? Stjerna i toppen, det er selvfølgelig opplæringsloven og formålet med det vi driver med. Og for min del, et av de vakreste delene av den, nemlig at vi skal åpne dører mot verden og fremtiden. Er det noen gaver under tre? Ja, det er det. Det er gaver. Og det er jo det elevene både skal få som gode ferdigheter når de går ut av utdanningen. Men det er også et ansvar hos elevene for hva de skal ta. Så i de pakkene så ligger kommunikasjonsferdigheter, samarbeidsevner og så videre. Mm. Og med det fine bildet på hva altså læreplanene kan være, så ønsker vi FIX alle en riktig god jul.